Bjarte Engeseth. Norsk barokkorkester har nå spist seg gjennom nesten to århundre av musikk, eller med musikk, gjennom opplysningstidas Europa, på vei fram mot 1814. Og vi har ønska å belyse idégrunnlaget til den norske grunnloven via musikkhistoria. Det har vært litt av et prosjekt. I hva grad nå skal du dirigere et program med Mozart og Beethoven. I hva grad vil du si at Mozart og Beethoven er barn av opplysningstiden? Jeg kan ikke si i veldig stor grad. Mozart tenker vi vel sånn om, og Beethoven har vi en tendens til å se på som voldsomt romantisk, men jeg tror også der er det veldig mye at han hadde sånn klassisk ideal og sånn. Men begge to er jo veldig individualister og på en måte subjektive komponister. Så det er på en måte, ja, det er veldig levende musikk fra begge to da. Når det gjelder Mozart, så vil jeg kanskje si at for meg så er noe av det som er mest sentralt med Mozart, det er opera og hans måte å skrive opera, og i det vi skal spille på den konserten her, så føler jeg at operaen er også veldig til stede, også i klarinettkonserten. Det er det som kanskje skiller den musikken fra andre konserter, at den er faktisk, det er masse opera i den, så at den er på en måte mer dramatisk og levende enn mange andre konserter. Når det gjelder Eroica, så er det jo dette her med Napoleon, jeg må nesten snakke om det da, for det er på en måte det første som folk tenker på, ikke sant? At han sannsynligvis da ville tillegne Napoleon, og så at han i raseri streik over navnet når det viste seg at Napoleon også var en tyrann da, sånn som Beethoven tenkte det. Så det er jo det første folk tenker på, tror jeg, rundt Eroica, hvis de har lest litt og... Ja, så du mener at det er belegg for å si at Beethoven var revolusjonær? Ja, det blir veldig ofte sagt at han var det. I alle fall så vet vi at han likte Napoleon Bonaparte i perioder, og Napoleon sto på en måte fra den nye, altså det som skulle frigjøre Europa fra på en måte tyrannene og sånn. Så altså, Napoleon sitt prosjekt var opprinnelig at han skulle støte Europas kronede hoder ned fra deres troner, var det ikke det? Det var, ja, det var vel, det var i hvert fall, og det var sånn han på en måte ble oppfattet også. Men jeg tenker at det er ingenting som er veldig svart-hvitt, og jeg føler at Eroica har også med masse andre ting å gjøre. Jeg skulle kanskje ønske å tenke at den var kun rettet fremover og på en måte var revolusjonær og hadde med vår tid å gjøre, og det har den, men den har også veldig mye med opplysningstiden, jeg føler at det er klassisk og sånn, for at det i hvert fall kan være at det her med Prometheus og antikken er vel så viktig som Napoleon i akkurat den symfonien. Mm. Så det er veldig spennende, føler jeg, at ja, den både har med det her Napoleon og frigjøre Europa, men der er, jeg tror det er også et prosjekt som man har med å på en måte gjøre foredle mennesker og på en måte få fram det klassiske idealet, faktisk. Mm. Men altså den franske revolusjonen sin ideal, frihet, likhet, brorskap, som da Napoleon vel antageligvis da langt på vei kom til makta på grunnlag av, fordi at han på en måte kunne skape en slags mer politisk orden i Paris og Frankrike enn det første generasjonen revolusjonære hadde stått for, ikke sant? Det ble jo et kaos etter hvert, ja. I revolusjonsrådet i Paris og sånne ting. Og så kom da den sterke Napoleon som en slags redningsmann for revolusjonen, og offisielt da også, det var vel også et argument for å gå til krig mot omkringliggende stater, at han på en måte skulle støte det her krona hodene ned fra deres troner, og i det så lå det vel et slags framtidshåp da, kanskje blant annet for Beethoven. Og jeg tror også at Napoleon var veldig sterkt framme i alles bevissthet, det virka sånn da. Så på en måte, når jeg gikk til det her prosjektet og Beethoven, Eroica, har jeg dirigert mange ganger, så var jeg på en måte veldig revolusjonær, og liksom, det her skal det smelle, ikke sant? Og det må du absolutt gjøre, men når jeg har nå lest en del, så
så er det liksom klart for meg at det er veldig mye mer og annet enn det. Og jeg tror faktisk at det var 1814 også, det var jo så klart kjempeviktig, og det hadde med frihet å gjøre og så videre. Men det var ganske mye idé om å få et fornuftig og solid samfunn også bak grunnloven, og ikke bare på en måte anarkisme, i hvert fall ikke anarkisme. Sånn, sånn at det, så på en måte det at... Og den här Beethovens eroica, sista satsen, det är ju en variant av sista sats i Prometheus, en ballett som han skrev till hoffet. Och det är ju en tanke om liksom att förädla människor genom musik och kunst och att det är det som på en måte är projektet. Så jag känner att denna symfoni är spännande för att han har bägge de elementen i sig. Alltså nästan som krigersk revolutionär kamp, men också på en måte en sån att det är genom kunst så ska vi bli förädlade. Men det fantes opprinnelig en dedikasjon til Napoleon på forsiden. Vi vet ikke om det var en dedikasjon, eller det var bare at den hadde en undertitel Bonaparte, for eksempel. Mm. Den forsiden er jo vekk. Altså, manuskriptet er faktisk vekk også. Mm. Og der finnes noen forsider, og den er jo trygt. Så det finnes mange varianter, så det er veldig... Jeg har skrevet tjukke bøker om akkurat disse tingene der. Men det som jeg føler må være... Det vi vet er at Beethoven var opptatt av Napoleon, og at han sannsynligvis i prosessen rundt en symfoni ville enten tillegne den til han eller nevne han. Vi vet jo ikke hva, det kan hende han skulle innynde seg hos noen, eller vi vet ikke motivet egentlig. Mesteparten av hans verk, eller veldig mange av Beethovens verk, har jo dedikasjon ja. Til diverse, ja. Gjerne da velgjørere. Som også var utøvere på et instrument, altså for eksempel klaversonatene og sånne ting, ikke sant? Ja. Men det er mye som tyder på at Beethoven da ble litt skuffet over Napoleon da han kronet seg selv til keiser, ikke sant? Ja, det var jo sagt at han da, noen sånne reiv i stykker, den siden. Det var en som var der som har vittnet om det her da. Den reiv det, og det finnes også en kopi da, der det er på en måte stråket over det her med Bonaparte, men og så ble det jo tilegnet en helt da. Altså det ble bare sagt en helt på den trykte utgaven. Si litt om Prometheus. Ja, jeg kan ikke alt om det, men jeg tror at også Prometheus betydde kanskje forskjellige ting, forskjellige plasser til forskjellige tider. Men det virker som på Beethovens tid så var det, og i den balletten da, som Beethoven skrev musikk til, så var det på en måte en som sto for, han lærte mennesker de edle kunstene da. Og i den balletten så dør han jo. Prometheus, så blir han vekk til liv på slutten, så det er det han feirer da på slutten. Så nå fanns det faktisk også noen sammenhenger mellom Prometheus og Bonaparte da, altså visst nok så var det en forfatter som skrev et epos som hette Prometheus, som var tillegnet Bonaparte da. Så kanskje de så på en måte på Bonaparte som en ny Prometheus, altså en som kunne bringe veldig gode ting til mennesker da. Opplyste redningsmannen, eller? Ja, noe sånt, ja. Så. Men på den måten så ser man jo da en sammenheng mellom idégrunnlaget til Prometheus, den revolusjonære Bonaparte, også Bernadotte, og den norske grunnloven. Den må jo ha vært ganske revolusjonerende på sin tid, altså fra å bevege seg fra et enevelde til et begynnende demokrati. Ja, det er... Jeg tror absolutt det at det er veldig sterke sammenhenger, og jeg tror også at kanskje Beethoven opplevde også urettferdighet på kroppen, eller han så det og sånt, så jeg tror også det var ikke bare teoretisk det her. Det interessante er jo da at den her Bernadotte, du er opptatt av han. Som, ja, det er jo interessant, altså, fordi han var jo altså da egentlig en ikke adelig person som innenfor det førrevolusjonære militære systemet i Frankrike ikke hadde hatt sjans på en offiserskarriere. Han var jo altså middelklasse sønn, men ikke adelig. Og så gjør han da karriere som revolusjonær offiser, men så blir han altså da til slutt krona til konge av både Sverige og Norge da. Og det må man jo si er å svikte sine revolusjonære idealer, er det ikke det? Sannsynligvis er det det.
Så vi burde jo finne mer ut om kontakten mellom han og Beethoven da, og hva som skjedde der. Men hvordan er det? Skal vi plassere Mozart i forhold til all den der revolusjonen? For Mozart, han har inntrykk av at det var mye mer pragmatisk i forhold til makt og idealer og sånn. Jeg vet ikke helt, altså sånn som denne her Prometheus som vi snakket om, det var jo 1801, bare to år før. Den ble jo skrevet fra Hoff i Wien og framført der. Så jeg vet ikke om akkurat Beethoven, han spilte jo med Hoff han også, og Mozart sin Idomeneo som vi spiller ifra da. Den er jo også da skrevet til Hoff i München da, eller Mannheim og sånt. Så jeg vet ikke om forskjellen er så enorm egentlig når du ser på at de to da. Men jeg tenker på en måte at når jeg hører Mozarts musikk og jobber med det, så jeg på en måte ikke har eventuelt de banda han hadde til Hoff og sånt, som, en måte, som er det som jeg liksom føler er vesentlig da, eller viktig. For det virker som han på en måte skriver en musikk akkurat som han vil, føler jeg da. Eller at han finner igjennom de kanalene og de bestillingene og sånt som han fikk, så fikk han på en måte skrive noe som han var begeistret for. Jeg tror Idomeneo for eksempel må han ha vært veldig begeistret for å få skrive da. Det ene er at det var jo sånn en klassisk såkalt seriøs opera da, som han fikk sjanse til å skrive. Og ikke minst så visste han at han fikk skrive for de beste musikerne som fanns i Europa. For det var Mannheim Orkester som var da i München, eller det var slått sammen. Sånn at, og det var folk han kjente. Så jeg ser for meg at når han skrev musikken til Idomeneo da, så var det i stor begeistring og fort og bra skrev han den musikken. Ja, for da vil jeg gjerne komme inn på klarinettkonserten. Altså, ja. Det virker som om det er en konsert han med stort hjerte har skrevet. Altså, når jeg hører den musikken, så tenker jeg at det her har han virkelig hatt lyst til å skrive for. Det her er nye instrumenter, klarinetten. Ja. Det var jo skjedd en liten sånn, jeg tror en sånn musikkinstrumentrevolusjon, var det ikke det, med klarinettens inntog? Ja, det hadde det. Altså, jeg tror det ene som jeg synes er veldig viktig med den, det er at det er faktisk omtrent det siste han skrev. Altså, det er det siste instrumentalverk han skrev. Altså, det er jo snakk om oktober 1791, og han døde i desember. Så det er på en måte det her, alt han kan, er på en måte her da. Det andre er vel det at han kjente da en musiker, Stadler, som hadde fått utviklet en spesiell type klarinett da. Klarinetten hadde for så vidt Mozart kjent lenge. Ja, da. Men det var den spesielle klarinetten som vi får høre på den konserten vi skal spille da. Ja, og vi får jo en fantastisk klarinettist fra New York. Det kunne ikke vært bedre på en måte, vil jeg si. Nei. Altså Charles Neidich, det er jo helt supert. Ja. Nå har jo musikere i 40, kanskje snart 50 år, i hvert fall en grein av den klassiske musikkbevegelsen, har tatt opp historiske instrument. Framføre musikk på originalinstrument, altså barokkmusikk på barokkinstrument, klassisk musikk på klassisk instrument, og så videre. Og så vidt vi overhovedet har kunnet brakt på det ene, så er det nå første gang i Norges historie at Eroica-symfonien skal gjøres på originalinstrument. Hva mener du det har å bety for framføringen? Eller altså, først og fremst så synes jeg det er en fantastisk begivenhet, og på tide og alt mulig sånn. Men at det at en da bruker klassisk instrument er jo veldig spent, for at vi vet ikke det før vi hører det, noen av oss, ikke sant? For eksempel, altså sammenligne med det som symfoniorkestret i Norge gjør når de spiller Beethoven. De er litt større besetning enn oss. Beethoven har også litt større besetning enn oss, men ikke så veldig stor forskjell. Jeg tror balanse, for eksempel, er annerledes. Fordi volumet er ikke det samme fra hverken stryker eller blåsere. Og det er litt annerledes fordelt også. Så balanse blir annerledes, og erfaringen min er at balanse blir nesten alltid bedre og enklere å få til
når en spiller på instrument fra den tida som musikken skrev for. Så at en altså er i stand til å høre flere detaljer og andre detaljer. Så det er en måte, det er forskjell. Og så er det at veldig mye av det her har jo med hvordan en spiller på instrumentet å gjøre. Men de instrumentene der er på en måte også mer naturlig å aksentuere, eller altså det er kanskje det er mer naturlig å få fram det som kaller retorikk, eller altså at musikken snakker på der. De er ikke så mye skapt for egalitet, altså de er ikke så mye skapt for at alt skal være en god legato, alle toner er like. Så kanskje de to tingene er det som jeg først og fremst tenker på. Da. En annen klang, en annen balanse, og sammen med framføringsmåten, da, så vil i hvert fall instrumentet på en måte føre til at det er musikk som kanskje at det snakker i større grad. At det er mer talende og mindre malende.